God morgen! Jeg har vært og hentet posten, og vi har fått et eller annet. Det er ikke så ofte vi får ting som det står begge to på, så da blir vi veldig excited. Skal vi se, skal vi se. Hva er dette her for noe, tror jeg? Care to share? Hei Pia og Guro. Dette er bare en liten oppmerksomhet for å ønske dere en riktig god sommer. Jeg liker skikkelig godt videoene deres og synes dere er kjempeflotte damer. Hilsen Anne fra Oslo. Tusen takk Anne fra Oslo. Og jeg likte veldig godt det kortet her. Er det du som har tegnet? I don't know. Det var i hvert fall veldig fint. Skal vi se. Da har vi da fått Nuka karamell. Og så har vi fått Quest Bar protein bar mint chocolate chunk. Quest Bar har jeg hørt mye om fra de fra, jeg tror det er fra Amerika, jeg som snakker mye om dem. Ja, men mint chocolate chunk, ja takk. Så har vi Pure Fit peanut butter chocolate chip. Hørtes heller ikke så veldig gærent ut. Og så er det en fra Fedon Lindberg, som er en bar med karamell og hasselnøtt. Det høres heller ikke gærent ut. Dette her var jo veldig snilt da, Anne fra Oslo. Ja, tusen takk. Tusen takk. Det blir jo helt klart en taste test video. Ja, en Anne fra Oslo taste test. Yes. Så tusen takk, det her var en morsom overraskelse sånn på morgenen. Vi skal drikke bursdaggaven vår fra Robin. Tusen takk, Robin. På mandag så skal Pia jobbe sent, så da skal vi spise frokost sammen. Jeg driver og gjør i stand kaka, som jeg skal lage til det. Jeg skal lage suksessterte, eller gul guffekake, som jeg og Pia kaller det. Fordi han er veldig glad i det, så det her er bånden, så nå driver jeg og vender inn stivpiska eggevitte. Jeg får liksom ikke gjort det mens jeg vlogger, for det blir litt vanskelig. Fordi at da skal du liksom under, det her går ikke med en hånd, under, og så liksom legge det over, under, legge det over. Så dette kommer til å ta tid. Og da var bånden klar. Nå har jo ikke jeg steket om. Så det jeg gjør nå er at jeg setter den her i kjøleskapet, og så tar jeg den med meg når jeg skal til det etterpå, og så lager middag. Og så er det det første jeg lager, sånn at den er ferdig og kan avkjøles mens jeg lager middagen. Sånn at jeg får tappe kremen og sånn før han kommer hjem. Jeg skal vise dere kremen for en puse. Kremen ble veldig god, så den står nå bare i kjøleskapet og blir stiv. Du ser jo at han har begynt å stivne litt grann. Så dette tror jeg blir veldig bra. Og så skal jeg pynte med sjokoladehjerter. Jeg har vært flink. Lastet av videoen til i morgen allerede. Så da har jeg bare vloggen og redigeren når jeg kommer hjem. Og det er greit, for jeg må opp klokka 7 i morgen. Driver nå og forbereder middag, og har nettopp lagd hjemmelagd coleslaw. Så jeg synes han ble god. Han smaker litt mye rømme for min del, så jeg prøver liksom å finne noe som jeg kan på en måte blande opp i der, som gjør at litt av den rømmesmaken forsvinner. Men vi får se hva jeg får til. Jeg har i hvert fall krydret han med chili, hvitløk og pepper. Og jeg tenker at så lenge vi begge to spiser hvitløk, så er det ikke så farlig. Så da er den klar. Nok en rett er klar til å gå inn i ovnen.
Det her er søtpotetskiver med chilikrydder og hvitløk over. Og så har jeg lagd en marinade-ish type ting av olje, balsamico-eddik, epleeddik, litt lime. Ja, og så er det i hvert fall pepper også på potetene. Så det her skal få gå inn i ovnen og steke sammen, så får vi se hvordan det blir. Jeg er veldig spent, det her har jeg aldri lagd før. Det er bare noe jeg finner opp inne i hodet mitt, så det kan være at det blir katastrofe, så vi får se. Kanskje vi må ringe Peppes eller noe sånt til det. Da er suksess her til ferdig. Jeg ble ganske stolt da egentlig at jeg fikk til det her, altså. Den her jeg skal lage en video hvor jeg lager den her en gang til, sånn at vi har det på kanalen, men jeg må bare vente til vi får stekom. Men se, så fin! Ha! Moro! Kjører cab! Akkurat nå så sitter jeg stille. Kjører ikke cab akkurat nå. Sitter i cab. Kommer det bil? Jeg er tilbake hos mamma. Jeg skal spise middag sammen med mamma, og så skal vi se på et par episoder av Supernatural. Det blir nok ikke veldig sen i kvelden i dag. For jeg skal opp klokka 7 i morgen. For jeg har time på sykehuset 8:30. Ikke spør meg hvorfor jeg har time på sykehuset, og hva jeg skal der. Men time på sykehuset har jeg. Jeg har time på sykehuset 8:30 i morgen. Jeg vet ikke hva det er. Ernæringsfysiolog? Altså, jeg avlyste den siste timen fordi jeg måtte jobbe. Og så, men så ble jeg og hun som jeg snakket med på telefon ble enige om at ikke jeg skulle ha en ny igjen, fordi at nå begynner jeg jo på startkurset. Til mandagen. Men så fikk jeg sånn påminnelsesmelding her om dagen, om at husk timen din på sykehuset torsdag 11. klokka 8:30. Jeg bare, ja, ja, greit, jeg kan huske timen min på sykehuset, jeg, men... Ja. Ja, men hvem vet? Så jeg skal på sykehuset 8:30 i morgen og bare si, innskyld, kan du fortelle meg hvor jeg skal hen? Hvor jeg skal? For det står ikke noe på hvor du skal. Nei, det står ikke, for det, tingen er at når, de andre gangene når jeg har måttet avlyse den ernæringsfysiolog-timen, ja. Så har jeg fått brev i posten, det har jeg ikke fått den gangen her. Nei. Så jeg har ikke peiling, jeg har jo ikke noe ark å vise frem eller noen ting, så de må fortelle meg hva det er jeg skal, for ellers så vet jeg ikke hvor jeg skal møte opp henne. Nei, det vet jeg ikke. Men det regner jeg med at står i papirene, holdt jeg på å si, på PC-nummer, holdt jeg på å si. Det gjør du nok hvor du skal møte opp, ja. Må du regne med. Ja, ja. Så nå skal vi lage mat. Ja, nå er jeg sulten. Mat. Romler det i magen min. Da er middagen servert. Bare veldig enkelt kjøtt, tomater og potetstappe. Og nå som Guri ikke er her, så masse mais. Når Guri ikke er her, så kommer maisen på bordet. Ja. Når Guri er vekk, er det mais på tallerkenen. Yes. Så nå skal vi spise og se på Supernatural. Ja, og brillene mine. Herregud, det er bare august, og likevel så ligger jeg under jakka mi på sofaen hos mamma, for jeg synes det er kaldt. Så jeg har skikkelig pakket meg inn, så jeg har liksom tatt på meg den ene armen, eller? Ja da. Så, men vi koser oss med, jeg spiste litt is, og nå ser vi på Supernatural. Jeg tror vi er på fjerde episoden vi ser på, eller noe sånt nå. Og det er så bra! Dette var en ny vri av vlogging i bilen. Ja, nå er vi... Det er ikke Guro som sitter og kjører. Nei, det er jeg! What? Jeg har på meg Guro sine solbriller da. Nei, så Guro er med oss. Guro er med oss. Guro hadde glemt solbrillene sine hos mamma i går, så da... Fortalt hvorfor Guro ikke er her da? Ja, da Guro snakket om det at hun skulle... At hun skulle feire fireårsdagen sin. Nei, fire. Nå begynner jeg jo. Fire månedersdagen sin med det. Så hun kommer helt sikkert til å snakke om det i morgen, så jeg skal ikke røpe noe, men hun har fått en ganske imponerende gave av den. For å være ærlig. Og hvis det er da fire måneder, skal vi lure på ja, hva, fem måneder og seks måneder og sju. Altså, han må skjønne ikke det, at han må jo fortsette. Ikke legge lista med høyre. Nei, for han må jo liksom toppe gavene, liksom da. Han kan jo ikke gå ned i gave da, på seks måneder, liksom. Toppa hele. Så han har gjort det vanskelig for seg selv, men så utrolig snilt da. Ja. Altså, han er jo så herlig, denne mannen, så... Ja, Very, very good! Ja, og jeg er ganske sikker på at Guro gliser fra øre til øre. Fantastisk fyr. Yes, så... Sviger, sa Sansen. Ja, da. Og... Ja, man kaller meg svigermor, og det er hyggelig.
Og svigersøster er også... Sviger! Det er så langt, ja. Det er liksom ikke like svungen som liksom svigers. Det er liksom svigersøster. Hva heter det? Er det ikke det? Nei, svigerinne, tror jeg kanskje. Svigerinne? Jo, svigersøster. Nei, det heter kanskje ikke det. Nei. Det er et nytt ord! Woohoo! Svigersøster? Jo! Nei, Bente var jo min svigerinne. Ja, men det er ingenting som heter svigersøster. Nei, det kan jeg ikke si. Jeg har hørt det når du sier det. Du høres helt feil ut. Jeg vet. Jo mer jeg sier det, jo mer verre blir det jo egentlig bare. Svigerbror? Det heter svigerbror. Ja, da må det jo hete svigersøster. Eller svoger. Er det noe helt annet da? Nei, det heter jo svoger også, men... Ok, dette var en lang diskusjon for... ja. Mm. Roger på svoger. Ja, da... Nei, ja. Si det! Hvem vet? Men i hvert fall, nå skal mamma kjøre meg hjem, og så tror jeg kanskje ikke det er veldig lenge til jeg går og legger meg siden jeg skal opp så tidlig i morgen. Det har vi også hørt før. Det er som mamma sier, jeg er ikke vant til å stå opp så tidlig, men innimellom så må bare jeg også. Ja. Men nei da, jeg er bare spent på hva dette sykehusgreiene er, for å være ærlig. Ja, det blir spennende. Nå hadde du time 8:30, sa du? Ja, altså jeg er ganske sikker på at det er en næringsfysiolog, at det har skjedd noen mix-up-greier. Det kan gå til. For det er jo ikke noe annet som jeg skal på sykehuset nå, uansett. Altså, startkurs og sånn, altså det er jo... Tester og prøver og... Det er ikke den utholdenhetstesten din. Når kommer den da? Har du tatt den? Nei. Jo, nei. Den som Guro hadde... Ja, tok hun den før startkurset? Oi, nei. Og var ikke det når hun snakket med kirurgen? Det husker jeg ikke, for nå begynner det å bli en stund siden. Men det er jo faktisk, den er jo faktisk sann, det kan jo hende det er det. Ja, men da skal du, da hadde du vel fått beskjed om at du skulle ha med deg treningstøy og sånn der? Jeg tror ikke Guro hadde på seg treningstøy til det. Jeg tror det er bare at du liksom skal, på en måte, du tar av det på beina eventuelt, og så går du på den der greia, men... Ja, og så skulle du, men nå måtte du ikke noe ut og ned, opp og ned den gangen eller noe sånt? Jo, men det gjorde jeg på tverrfaglig greia. Da gikk jeg sånn frem og tilbake i gangen, så skulle de se hvor mange strekninger jeg klarte på så lang tid. Og sånn, ja, så du har tatt den? Ja, den har jeg tatt. Men det var vel noe sånn der, hvor langt hun klarte å gå så fort hun... Nei, det var kanskje... Nei. Hvem vet? Nei, det blir spennende. Ja, da. Lev i spenning. Jeg synes bare det er rart at jeg ikke har fått noe brev om det. Det er derfor jeg ikke helt skjønner hva du har fått da. Nei, men altså, ja, for jeg fikk bare, for når jeg fylte jo de der pasientpapirene mine, når jeg hadde vært på infodagen, så huket jeg av at jeg ville ha påminnelser på SMS før timene mine, bare for at jeg er så glemsk. Ja, men det er godt. Men jeg har jo alltid, du får jo alltid brev først, og så minner du på, men det får du kanskje 3-4 måneder forkant. Men jeg har vært flink og tatt vare på alle de brevene, og jeg har ikke fått noe brev angående i dag. Nei. Nei, i morgen altså. Så jeg, nei. Men det blir jo spennende. Litt spenning i hverdagen, som de sier. Spenning i hverdagen. Så da får vi... Og så begynner du til tirsdag. Mandag. Yes. Mandag 15. Ja. 8:30. Så nå, hver mandag nå, så skal jeg stå om så tidlig! Da skal jeg være på kurs fra 8:30 til 10:45, og så skal jeg jobbe fra 1 til 8. Ja, ja, men så, da kan du få ut sånne dager, ja. Ja, så det kommer til å bli lange dager, men det går. Ja, men du, på de kursene så sitter du... Altså, tingen er at de kursene kommer ikke nødvendigvis til å være fysisk slitsomme, det er mer psykisk, tror jeg. Fordi man snakker, og man på en måte går igjennom en del ting. Men ja, det er det. Veldig bra. Håper du kommer inn i en kjempegruppe. Ja. Hele gruppa i seg selv, det er greit, men at man finner noen som man kan connecte med på en måte. Ja, altså jeg merker det, for Guro var jo veldig, veldig heldig med gruppa si, så jeg håper jo på en måte det at jeg... Ja, at jeg kan i hvert fall finne noen... Tenk heller det at... Dette her er noe for deg, og så går det av seg selv eventuelt. Ja. Jeg tror Victor, det er altså å tenke på at nå begynner det. Ja. Nå er vi i gang. Det blir så bra, jeg gleder meg til å følge deg. Ja, så jeg kommer til å filme en Pias vektreise på mandagen. Mest sannsynligvis når jeg kommer hjem fra jobb, bare sånn at jeg snakker om da første startkurs og sånne ting. Jeg tror ikke jeg kommer til å filme egen video etter hvert startkurs, men jeg kommer selvfølgelig til å snakke om det i vloggen og sånne ting, men det blir nok ikke egen video etter hver gang, men nå siden det er første gangen, så tenkte jeg at da fortjener jeg en egen video. Ja.
Eller så må dere bare fortsette å følge med i vloggene, vet du. Så snakker jeg om det der i stedet. Jeg vet ikke helt hva jeg ser ut som, men jeg driver å ta på meg neglelakk. Jeg driver å ta på meg, dere vet, en av mine favoritter. Det her er fargen 672 fra den L'Oreal-varianten som jeg liker så godt. Det er en grå farge, men jeg synes han var veldig fin. Jeg har også på meg brillene mine, for jeg satt og leste på PC-en og ble plutselig veldig sånn rar i øya, sånn som jeg innimellom blir, for jeg skal jo egentlig bruke lesebriller, men hvem gjør jo det når man egentlig må? Men jeg ville sende noen veldig varme tanker til Sara Michelle, som jeg har på Snapchat. Hun ser på videoene våre, og jeg vil også sende noen varme tanker til hun hennes Zelda. Hun fikk noen dårlige nyheter her om dagen, og Zelda må avlives torsdag, så vi skulle hilse til Zelda, og vi ville på en måte bare sende noen varme tanker til hun. Og hvis dere har noen varme tanker til overs, så send dem til Zelda og Sara Michelle i dag, dere også. Jeg har aldri hatt hund eller katt eller noe sånt. Jeg har hatt marsvin selvfølgelig, men jeg har på følelsen at du blir mer knyttet til hunder og katter og sånne ting, og det er noe jeg ikke kan forestille meg oss nær engang. Så jeg håper det går bra med deg, Sara og Michelle. Og vi skal tenke på deg, som da blir i morgen for oss, men vi skal tenke ekstra på deg på torsdag. Egentlig nå så hadde jeg bare glemt at jeg hadde på meg brillene, for at det er liksom sånn, det er skikkelig uvant når jeg akkurat har dem på meg, og så blir jeg veldig vant til dem veldig fort, så nå hadde jeg egentlig bare glemt at jeg hadde dem på meg, helt til jeg så meg selv i speil, eller i telefon. Ferdig med å ta på meg neglelakk. Jeg synes den fargen her er veldig fin. Han ser veldig grønn ut på kamera, men han er faktisk grå. Men anyway, forresten, Thea, hvis du ser på det her, så må du si fra hvilke neglelakker du har lyst til å låne, om jeg bare skal ta med alle sammen. Så ja da. Før jeg avslutter, så skal jeg hilse til noen folk. Jeg skal hilse til Jeanette, Amalie, Julia, Madeleine og Martina. Vi fikk egentlig spørsmål om vi kunne hilse til dem i går, men det var etter at vi hadde lagt vårs, så da måtte vi gjøre det i dag. I morgen er en travel dag, men jeg gleder meg. Vi skal treffe mye gode venner, og Kine kommer i morgen kveld. Yay! Yay! Pluss at jeg da har min mystery hour på sykehuset. Jeg merker at jeg blir litt sånn nervøs av at ikke jeg vet hva det er jeg skal på sykehuset. Men altså, jeg vet jo at det ikke er noe farlig, det er jo ikke det, men det er liksom ikke sånn hemmelig operasjon, bare oi! Jeg lurer fælt på hva det er her. Men i hvert fall, nå sier jeg natta, klokka er 10:30, og jeg skal opp 7:00, så jeg tenkte jeg skulle gå og legge meg, men før det så må jeg jo redigere vloggen. Men vi ses i morgen, tusen takk for at dere så på. Natta!